Vi har i dag diskutert 9 klagesaker som daværende konstituert generalsekretær Nils Øy ba utvalget om å vurdere på bakgrunn av medias omtale av den saken som ble kjent som Valdres-saken, eller Rommedalen-saken. Det har vært krevende og veldig interessante diskusjoner, gode diskusjoner, hvor vi har falt ned på avgjørelser som spenner over hele registret, fra fellelse, eller brudd på varsomplakatens bestemmelse om spesielt 4-8, som vi har vurdert i denne gangen, omtale av barn og ta hensyn til barn. Det har spent fra fellelse på det, til kritikk, til full frifinnelse. Har det vært vanskelige vurderinger i dag? Ja, det vil jeg si. Det har vært mange vanskelige vurderinger. Jeg håper også at redaksjonene synes at det er interessant å lese uttalelsene våre. Jeg tror det er mye å hente der. Sortland, nå har vi hatt behandlingen av PFU-klagene i dag. Hva sitter du igjen med etter dagen i dag? Jeg vil jo tro at denne dagen etterlater en stor bevissthet rundt paragraf 84 ved varsomplakaten, hensynet til barn som omtales i mediene. Det at PFU har et heldagsmøte som behandler 11 klager mot 9 medier etter et dokument som lokalavisen publiserte i november i fjor, der vi problematiserte den pressedekningen som hadde vært etter dødsfallet i Valdres, det er jo spesielt. Og det har vært en interessant dag. Og en dag der jeg tror det som er sagt vil få noe å si fremover for måten mediene håndterer sterke påstander mot andre barn i norske medier. Du uttalte jo en kollektiv presseetisk hjerneblødning fra norske medier. Vart selv felt i dag en gang. Hva tar du med deg ut av det som skjedde i møtet i dag? Ja, Budstikka fikk kritikk for å ha publisert i januar et leserinnlegg fra avdødes bestefar, som jo er klar på i sitt leserinnlegg at han mener det er en sammenheng mellom mobbing og avdøde barnets sykdom. Jeg er enig i den kritikken. I Budstikkas tilsvar så foreslo vi å gi Budstikka kritikk for det, for vi ser i ettertiden at vi burde hengt på en note om manglende samtidig møtegåelse på det leserinnbrevet. Så jeg er ikke noe problem med at vi får kritikk for å ha publisert et leserbrev med sterke påstander, der vi kunne håndtert det litt annerledes. Men ellers så tror jeg hver og en av oss får gå litt hjem og diskutere i redaksjonene. Hva har norsk presse lært av denne saken? Ja, Ole Kristian Brandes i NTB, felt i PFU i dag. Hvordan vil du oppsummere det som har skjedd her nå? Ja, jeg er ikke overrasket over PFUs konklusjon i denne saken for vårt vedkommende. Vi har, som en del andre, erkjent at vi ved enkelte anledninger har vært for konstaterende i omtalen knyttet til forhold som har omhandlet påstander om mobbing. Og det må vi ta lærdom av. Hva er det du får ut av denne behandlingen som har vært i PFU i dag? Personlig så får jeg ut av det at utvalget er ganske tydelig på at spørsmål knyttet til mobbing var relevant for saken. Så har utvalget vært grundig i vurderingen av måten dette har vært behandlet på. Og det er jo når det kommer til vår sak at vi her ser at det blir pekt på spesielt manglende forbehold, som vi da også erkjenner vi erkjenner at det har vært ved enkelte tilfeller manglende forbehold, selv om vi i vårt tilsvar samlet sett mente at vi ikke hadde begått et presseetisk brudd, så tar vi selvfølgelig denne uttalelsen og denne avgjørelsen fra PFU til etterretning. Etikkredaktør Per Arne Kalbakk i NRK, dere har vært felt i PFU i dag. Hvordan vil du oppsummere det som skjedde her nå? Jeg synes at det har vært et veldig interessant møte med en bred og prinsipiell gjennomgang av hvilke retningslinjer som bør ligge til grunn for hvordan mediene dekker alvorlige saker, hvor det også er omtale som rammer barn direkte eller indirekte.
Vi har jo flere ganger i NRK erkjent at dessverre så var det noen saker vi hadde for konstaterende formuleringer om påstått mobbing, som rammet barn unødig hardt, og det er på den bakgrunn forståelig at det endte med en fellelse, fordi vi da ikke har vist tilstrekkelig hensyn til disse barna. Samtidig så er det også viktig at PFU har avklart at i en så alvorlig sak, om en så alvorlig siktelse mot moren for grov omsorgssvikt med døden til følge, at det var riktig av mediene å behandle dette temaet, selv om det var vanskelig, men at vi må være nøye med å ta de nødvendige forbehold hele veien, og ikke bare nesten hele veien. Hva er det NRK lærer av denne behandlingen som har vært her nå? Nei, vi må lære at det som var vår intensjon, nemlig å ikke fremstille som fakta det som tross alt var påstander fra en mor som var siktet i en alvorlig sak, at vi må sørge for at det ikke fremstilles på en måte som gjør at det oppfattes som fakta av lesere, seere og lyttere. Nils Øy, da du var konstituert generalsekretær i Norsk Presseforbund, så klaga du inn i alt 9 media for denne Lommedal-saken. Hva tar du ut ifra vurderingen som har kommet i PFU i dag? Ja, det er en god, mange gode læresetninger som kommer ut av denne behandlingen. Men jeg er litt skuffet på ett punkt, at det ikke gikk nærmere inn på spørsmålet om det var betimelig å bruke disse mobbepåstandene på det tidspunktet i saken. Det mener jeg alle mediene burde ventet ytterligere med av hensyn til barna. Hva mener du at vi som journalister og redaktører bør ta med oss fra en sånn sak som, av et sånt omfang som det her har vært? Å tenke mye mer på barn, også i store og ikke minst dramatiske saker når ting går fort. Da er det ikke minst viktig at man må tenke på hensyn til barna. Takk.